Nå er det blogger om livet og alt. Må dere skytte hit? Kom her med det, så får vi se what happened. Golfkøllen gikk av. Ta et siste skudd, hvor er ballene bak deg? Skyt uten den, eller ta en annen kølle. Jeg tror hun legger det nå. Mot oss. Jeg kan ikke garantere. Jeg vet vel, jeg må bare... Ja, ferdig gå. Velkommen til alle sammen, Lina! Og her knakk Marte den andre golfkølla. Marte og Sofie hopper tau. Nei, vent. Vi hopper. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Nei, gud, vent da. Vi eier å hoppe tann. Det er litt vind, så vi vet ikke helt om det her går. Så er den flygbar vekk. Men det er badminton. Wow! Det er lenge. Ja, vet det. Bravo! Vi må bare bli ferdig med alle utsportene. Ok, jeg skal vi gjøre opp. Nå viser vi dere vår fotballskill. Du. Kom igjen. Kom igjen, trikk! Nei! Ikke ned i gruppa! Vi reddet ballen fra gruppa. Du. Bow! Ok, nå er det min tur. Jeg klarte å filme den skjulte. Da går vi inn.